Hallo, hallo. Velkommen til denne sesjonen om handlingsplan for digitalisering I grunnopplæringen. Jeg heter Morten Søby og kommer fra Utdanningsdirektoratet, og jeg sitter også I NKULs programkomité, noe jeg har gjort I en rekke år. Handlingsplan for digitalisering jo kort allerede introdusert I åpningen fra statsråden, men nå skal vi få litt mer om hva som tiltakene I handlingsplanen og hva som forventningene fra regjeringen til sektor. Og da gir jeg ordet til min gode kollega Merete Fagernes. Ordet ditt. Ja, hei. Jeg heter som sagt Merete Fagernes og jobber I avdeling for digitale fellesløsninger I direktoratet. Jeg har jobbet I direktoratet I siden 2009, så jeg har lang fartstid. Og hele tiden så har jeg jobbet med digitalisering I grunnopplæring på ulike måter. Jeg har hatt ansvar for tilskuddsordninger og har jobbet mye ut mot læremiddelutviklere. Jeg har også jobbet som læremiddelutvikler selv I mange år før jeg begynte I direktoratet, og blant annet utviklet læremidler sammen med Cyberbook og NRK. Og nå har jeg da også fått ansvaret for å koordinere arbeidet med handlingsplanen for digitalisering I direktoratet. Så jeg skal si litt om både tiltakene, vise dere alle tiltakene, jeg skal si litt om status og litt om veien videre. Men aller først så vil jeg si litt om bakgrunnen for valget av tiltak. Vi var veldig opptatt av at de skulle være forankret I brukernes behov, så vi har sett på både elevperspektiv, lærerperspektiv, skolelederperspektiv og skoleeierperspektiv. Og en av målsetningene var at tiltakene skal gi raskest mulig måloppnåelse for digitaliseringsstrategiene. Altså både den for grunnopplæringen og den for en offentlig sektor. Og så det viktig at vi bygger videre på noe vi allerede har. Vi behøver ikke finne opp hjulet på nytt. Det veldig mye godt arbeid som I gang og som pågår. Og det var viktig for departementet å videreføre arbeidet og ikke minst styrke det I handlingsplanen. Vi har fått innspill og anbefalinger både fra UDIR og fra kommunesektor, organisasjoner og bransjer. Så det var et godt og grundig forarbeid til handlingsplanen, hvor vi hadde flere innspillsmøter og fikk både skriftlige og muntlige innspill. KS skrev på sine sider nesten samme dag som vi publiserte, altså det vil si I desember 2020, at regjeringen har lyttet til kommunens behov I ny handlingsplan, og de var spesielt fornøyd med at arbeidet rundt personvern og informasjonssikkerhet styrkes. Og de mente også at det var et steg I riktig retning, og at denne handlingsplanen en viktig plattform for arbeidet med ny strategi, som vi har startet så smått på. Og strategien kjenner dere sikkert veldig mange av dere, den som da gjelder fra 2017 til 2021. Den har 4 områder, 13 tiltak innenfor elevens læring og skolens innhold, 9 innenfor kompetanse og 7 innenfor infrastruktur og 7 innenfor fag- og yrkesopplæringen. Men hovedmålet I digitaliseringsstrategien delt I 2. Det ene hovedmålet handler om elevene og at de skal ha digitale ferdigheter og oppleve livsmestring, mens det andre hovedmålet handler om IKT, at IKT skal utnyttes godt I organiseringen og gjennomføringen og styrke læringsutbytte. Så strategien, den godt I gang, og den omtrent halvparten, kanskje over det også, av tiltaket allerede gjennomført.
Resterende tiltak I god prosess, men regjeringen og departementet så at teknologiutviklingen går veldig raskt, og at det var, derfor var behov for å styrke arbeidet med digitalisering I grunnopplæringen ytterligere. Derfor så ble det bestemt at vi skal ha hovedfokus på hovedmål 2, nemlig at IKT skal utnyttes godt I organiseringen. Og I etterkant av, publiseringen av digitaliseringsstrategien så fikk direktoratet et oppdrag som heter den teknologiske skolesekken. Flere av dere kjenner sikkert tiltakene der. Og mange av de tiltakene utkvittert, men flere av de pågår fortsatt. Og blant annet dette med arbeidet med Feide har jo pågått da helt siden 2018 og jo nå styrket ytterligere som dere vil se I tiltakene I handlingsplanen. Så til handlingsplanen. Statsråden Guri Melby sa at handlingsplanen skal støtte opp om samarbeidet og fellesløsninger på områder hvor kommuner synes det vanskelig å klare alene. Og hun sier også at det krever god samhandling og samarbeid, særlig mellom kommunal sektor, utdanningsmyndighetene og leverandører av digitale ressurser. Så derfor så kom handlingsplanen og mye av det statsråden løfter fram ivaretatt I både tiltak og I beskrivelser av måloppnåelse I handlingsplanen. Og den har da 4 områder. Samspill om tilgang til digitale læringsressurser, altså egentlig økosystem, personvern og informasjonssikkerhet, digital kompetanse og kunnskapsgrunnlag. Det 5 tiltak innenfor det første området, 4 tiltak innenfor det andre, 3 tiltak innenfor det tredje, det vil si at de tre tiltakene også brutt ned, sånn at det inneholder litt mer enn akkurat 3 tiltak, og så det 6 tiltak innenfor kunnskapsgrunnlag. De fleste tiltakene som dere ser plassert I UDIR, mens KD har tatt ansvar for 3 av tiltakene selv, og det skal jeg komme tilbake til, hvilke tiltak de har ansvar for. Og så vil jeg også nevne at dette altså handlingsplanen blir sett på som et startskudd som skal lede fram til prosesser med ny digitaliseringsstrategi for grunnopplæringen fra 2023. Så litt til tiltak, mål og status. Ja, det altså disse 4 områdene det handler om. Og aller først så vil jeg trekke fram dette tiltaket som litt mer overordnet og som KD skal ha ansvaret for. Men det handler rett og slett om at man må få til et bedre samarbeid på tvers gjennom kommunal sektor, nasjonale myndigheter og leverandører som dere ser I den trekanten helt øverste til venstre. Og det tenkt å gjøres ved at man etablerer et forum hvor man kan diskutere økosystem og få en felles forståelse for det. Man kan få bedre koordinering mellom ulike tilgrensende digitaliseringsinitiativ. Man kan skape transparens og sikre fremdrift, ikke minst I utviklingen av det digitale økosystemet for grunnopplæringen. Så man jobber felles, at man lytter til hverandre, at man lærer av hverandre, at man ser på hverandres tiltak og prosesser. Jeg vet at KD har begynt å planlegge. Jeg vet ikke helt hvor langt de har kommet I planleggingen, men tanken altså at det skal da etableres et slags samstyringsråd, et organ som skal møtes og snakke sammen. Men det tiltaket ligger da I KD. KD har også tatt ansvaret for å utarbeide en strategisk plan for videreutvikling av Feide.
og som da skal blant annet skal vise hvilke utfordringer Ferde skal løse. De ønsker å sikre framdrift og retning I videreutviklingen av Ferde, og de vil også avklare forventninger mellom departement, direktorat og brukere av løsningen. Så dette også da et departementstiltak som jeg regner med at de kommer tilbake med mer informasjon om når de har kommet litt lenger I prosessen med å utarbeide planen. Så det da tiltak som direktoratet har ansvaret for. Og det handler jo da om videreutvikling av kundeportalen, personsentrisk identitet og foreldre- og barnfunksjonalitet I Ferde. Det jo et arbeid som var påbegynt før handlingsplanen ble satt I verk, men departement og regjering ville likevel løfte det fram og styrke det ytterligere. Derfor så det et av tiltakene I handlingsplanen. Og så det standardiseringsarbeidet. De som jobber med læremidler og flere av kommuner har vært involvert I direktoratets arbeid med standarder som har pågått I mange år. Det var jo et arbeid som også foregikk I Senter for IKT og som kom inn I direktoratet da vi ble slått sammen. Men departementet ville allikevel ha dette inn I handlingsplanen for å synliggjøre at det viktig å identifisere, utvikle og tilrettelegge for nye standarder for læringsressurser, og ikke minst også styrke innsatsen for at standardene tas I bruk. Og det, målsettingen med det å øke kvaliteten, bedre tilgjengeligheten, styrke konkurransen, drive innovasjon og styrke samhandling. Og så det tiltaket som handler om et tjenestekatalog. I innspillsrundene fikk vi mange innspill på at det et ønske og et behov for en bedre struktur og et bedre økosystem for digitale læremidler. Og så det da et arbeid som så vidt har påbegynt, det kommer jeg litt tilbake til. Status for de forskjellige tiltakene kommer jeg tilbake til. Ja, her var det jo allerede. Ferde som sagt, der arbeidet med tiltakene godt I gang. Det jo etablert fra tidligere et godt samarbeid med Uninett, og Ferde-teamet hos oss samarbeider tett med Uninett I videreutviklingen av disse tiltakene. Standardisering, samme som jeg sa, det godt I gang og jobbes iherdig med både webinarer og det å se på ulike typer standarder for videreutvikling av standarder I læringsteknologi. Når det gjelder tjenestekatalog, så det da dette med å utvikle en pilot for en nasjonalt portal, det et arbeid som krever mye involvering og som vi må bruke god tid på og i planleggingsfasen. Derfor så det arbeidet pågår, og det kommer dere sikkert til å få høre mer om senere. Kompetanse, der skal vi da sikre at etter- og videreutdanning relevante, og at tilbudene tilpasset teknologiske og teknologirike omgivelser. Det jobbes det med. Når det gjelder kompetansepakker, så det jo allerede ferdige kompetansepakker, både I programmering og digital samhandling. Og den tredje der, digital kompetanse for lærere, den også påbegynt I planleggingsfasen. Men disse kompetansepakkene skal også da bidra til at ledere og lærere får hevet kompetansen I å tilrettelegge for læring med digitale enheter, verktøy, læremidler og læringsressurser. Og også få kompetanse I områder som relativt nye I skolen.
Og så det utviklet en veileder for kvalitet som kan brukes I alle fag, som skal styrke kompetansen hos innkjøper og heve kompetansen til lærere og skoleledere I valg av læremidler. Og her det også dette med bevisstgjøring på personvern og anskaffelser av læremidler som, som skal komme inn I veiledningsmateriellet rundt veilederen. Så her ser dere en liten oppsummering av det jeg har sagt. Programmering og algoritmisk tenkning og digital samhandling og fjernundervisning allerede ferdigstilt. De finner dere på udir.no. Det bare å søke egentlig også på Google på kompetansepakker, så kommer de opp der. Og denne, som jeg nevnte, denne digitale kompetansepakka for lærere, den nettopp påbegynt, men det finnes veldig mye stoff allerede som kan settes sammen, så jeg regner med at den kommer på plass I løpet av høsten. Når det gjelder veileder for kvalitet, så det gjort et grundig og godt arbeid med bred involvering, og den veilederen, den blir publisert nå I slutten av mai. Så til personvern og informasjonssikkerhet. Det skal nedsettes en ekspertgruppe, og den kommer etter FOU-en om ny opplæringslov. Og den det KD som sitter. Jeg vet at de jobber med ulike problemstillinger knyttet til det. Jeg vet ikke helt status, men det I hvert fall et pågående arbeid I KD som skal styrke kunnskapsgrunnlaget innen læringsanalyse, få et bedre underlag for politikkutforming. Og det skal også da gi råd til sektoren om god praksis og eventuelle regelverksendringer. Så det de personvern- og informasjonssikkerhetstiltakene som vi I UDIR har ansvar for, og det gjelder å øke den generelle veiledningen på personvern ut mot sektor. Men også innenfor spesifikke områder, for eksempel skolemiljø, spesialundervisning, områder hvor de håndterer sensitive personopplysninger I forbindelse med elevenes individuelle rettigheter. Det skal også vurderes om man skal utvikle konkrete kompetansehevingstiltak rettet mot nivåer I sektor. Og det kan jo ses I sammenheng med kompetansepakkene I det forrige området. Men det skal I hvert fall bidra til at personvern I skolen blir ivaretatt, at kompetansen på personvern øker og effektivisere arbeidet som behandlingsansvarlig for personopplysninger. Så dette med veiledning og informasjonssikkerhet, det må jo også ses I sammenheng med noen av de andre tiltakene, Feide for eksempel. Så det viktig at man jobber med personvern på tvers og ser det I sammenheng med de andre tiltakene I handlingsplanen. Men som sagt, arbeidet godt I gang. Det også et tiltak som handler om en generell veiledning om hvilke krav som bør stilles til leverandører. Og det arbeidet I startfasen, så det får vi komme tilbake til ved en annen anledning. Så det kunnskapsgrunnlag. Her det jo flere tiltak. Det skal gjennomføres en kunnskapsoppsummering og analyser av funnene for å få bedre forståelse av hvordan teknologi påvirker læreres praksis og elevenes læring. Og det skal settes I gang et forprosjekt på effekter av bruk av IKT I skolen. Og dette for å få bedre oversikt og forberede et større forskningsprosjekt og bidra til bedre formidling av nyere forskning. Og så det planer, eller så har vi også tiltak som handler om årlig rapport over digitaliseringstilstanden I skolen, litt av den monitorundersøkelsen som Senter for IKT hadde en gang I verden. Og her skal vi også se på mulighetene for å innhente og samkjøre statistikk over bruk av digitale læremidler, for eksempel basert på bransjestatistikk og eller feidedata. Men igjen, dette skal styrke kunnskapsgrunnlaget om den digitale tilstanden I skolen, og ikke minst så skal det også redusere rapporteringsbyrden og gi mer oppdatert
oppdatert informasjon. Tanken at vi skal se på det vi allerede har, sette det sammen og vurdere hva vi eventuelt trenger av ny informasjon og forskning for å styrke denne rapporteringen årlig. Og så skal det etableres en rundbordskonferanse med og for forskere som forsker på digitalisering I skolen. Og bakgrunnen for det tiltaket å styrke, at det skal bidra til å styrke fagnettverket, og ikke minst skape en arena for å diskutere problembeskrivelser og hypoteser. Og dette med begrepsforståelse viktig, og tanken at gjennom en sånn rundbordskonferanse kan man diskutere begrepsbruk og kanskje få en mer omforent begrepsforståelse, sånn at det blir enklere å sammenstille og analysere forskning. Og så det dette tiltaket som handler om e-sales, som også departementet ville ha med inn I handlingsplanen. Men det jo et arbeid som pågår og som har sin egen framdriftsplan. Så når det gjelder forskningsprosjekter og status på det, så det som sagt mange tiltak som under planlegging, men det tar litt tid å sette ut forskningsprosjekt, så derfor kommer det ikke noen resultater før I 2022. Og rundbordskonferansen var planlagt I mai, men på grunn av pandemien så det blitt utsatt, men vi håper på å få til en gjennomføring I september. Og så helt kort til slutt, veien videre. Vi må jobbe samordnet og helhetlig. Vi må også snakke med dere der ute I løpet av prosessen. Og vi har jevnlige møter på tvers av tiltaket, og det rapporteres jevnlig. Og så ser vi for oss at vi også skal presentere da på en stor samling for kommuner, organisasjoner og læremiddelutviklere som direktoratet planlegger I samarbeid med KS. Og så kommer det en ny rapportering I september, og I etterkant av den ønsker vi da å invitere til et litt større møte hvor vi kan få innspill fra eksterne aktører før arbeidet da sluttføres og ferdigstilles I slutten av 2021 og noen I 2022. Ja, det var det jeg hadde på hjertet. Da setter jeg over til deg, Morten. Takk skal du ha, Merete. Handlingsplanen løper jo til 2021, men det vel mye som tyder på at den vil bli forlenget med et år. Altså dels så ble selve planen litt forsinket, og så har vi hatt korona, og det vel ikke helt offisielt ennå, men jeg tror den vil bli forlenget med et år, og det betyr også at den strategien som vil lanseres vil starte et år senere, men det kommer vel tilbake til senere. Ja, det riktig. Ja. Men jeg vil også, som Merete nevnte, så ligger det jo en god del ute allerede, spesielt disse kompetansepakkene som tilgjengelige på UDI. De vil jeg oppfordre alle som har lyst til å sjekke ut og prøve. Men da tror jeg vår tid omme, og tusen takk, Merete, for en god, fin gjennomgang av handlingsplanen. Og jeg håper alle, kobler seg på de tiltakene som finnes der og utnytter de mulighetene. Takk skal dere ha. Takk.